Ny onsdag og ny V75-bonus. Forrige onsdag, Espen, da traff du veldig godt på analysene dine, men du kom ikke helt til mål. Nei, jeg kom ikke til mål. Det var bare en som kom til mål, var ikke det? Røyk på bankeren, Ayodhya Tiger, het den vel, igjen løpet der, så ellers var det bra. Men vanskelig å forstå. Du skal få honnøren og begynne i V75-1, nummer 5, Harley er favoritt. Ja, og det en veldig god sjanse, tror jeg. Jeg kommer til å låse løpet på to, ja. Tre Diane Lane synes jeg også skal med på bongen. Synes 3 av 5 skiller seg litt ut. Nummer 9 Amazing Dream. Rennesvik har jo vært veldig opp på dem og pratet varmt om den flere ganger. Det skuffet litt sist, synes jeg. En Amazing Case, kanskje også på Bregardening, men 3-5, det tror jeg blir låset mitt. Jeg kommer til å spille nummer 5 Harley alene i V75-1. Jeg tror Amazing Case kommer til å forsvare teten, og Frode Amre, han kommer til å sende fremover fra start, fordi Harley galopperte på Jarlsberg sist, på grunn av han fikk mye sprut i ansiktet, og han går best i tet eller døden, så nei, kommer han seg frem til tet eller døden, så vinner han V75-1. Ja, jeg tror også Harley den beste hesten, men 3 galopper på de 5 siste løpene gjør meg litt urolig. Jeg enig med at Diane Lane, som Espen nevner, den har gått veldig sterke løp i toppform, og så tar jeg også med Amazing Case, og det dekker opp med 2 hoppe i spor 1 og 3. Vi går til andre avdeling, og der det Arverud BET som favoritt. Ja, jeg synes det en ganske tynn favoritt. Han var svært god på Åreng for et par måneders tid tilbake, men siden har det egentlig bare vært tull. Det har ikke vært noe som helst som tilsier at han skal vinne dette løpet. Mitt beste spilleløpet, og det noe med 11 Storm Jaro, som jeg kommer til å stå alene på hvis han ikke blir alt for mye spilt, men ja, i dag tidlig så står han på 6%, og nå står han på 17%, så jeg mistet. Hvorfor skal du singlestreke Storm Jaro? Nei, for innsatsen hans på Jarlsberg sist, den var mektig. Han hadde slått Lattice fra likestart i det løpet hvis han ikke galopperte i siste svingen. Han galopperte en gang tidligere i løpet, og hvis han holder på beina, så er det. Og hvis han holder seg på beina, så er det ikke snakk om. Tror jeg i hvert fall er en flott hest med mye fart i beina. Interessant, Espen. Hva tenker du? Jeg egentlig ganske så enig. Hvis noen melder står med året og holder seg i trav, den kommer til å bli favoritt også. Det jeg ganske sikker på. For 5 Arverud BET har ikke vist noe i det siste som at den skal være favoritt. Det skjønner jeg egentlig ikke. 2 Myrvikspjokken synes jeg kan være et drag på strekk. Den gikk 31,5 siste 800, siste galopperte fra start og vant likevel, gjorde det bra da, så Myrvikspjokken kan komme der hvis 11 Storm Jaro skulle gjøre seg bort, men enig med Herman. Ja, hele feltet er jo egentlig bare masse urødde, det er noe urødde gjeng, 4 seier totalt, mye mer galopper, de kommer tett, og jeg synes det at nummer 1 Mjølner satt inn, gikk et bra løp bak veldig gode, 2 veldig gode hester sist, hvis det som ser for å være en fornuftig type var galoppa rundt, han har holdt seg til trav. Og det å være travsikker, det hjelper veldig godt i sånne her felt, og så tror jeg det at han kan få bedre rekorden sin med et par sekunder. Da kan det bli tøft å hente dem. Så nummer 1, Mjølner Satina, hadde vært her. Ja, jeg må tenke på meg til, for 10 Kulingen, den mistet en sko sist, og Hans Christian Holm er optimistisk på forhånd med den, han hadde bare 4%, ja, så det kan også være en gardering hvis Storm Jaro skulle gjøre seg bort. I alle fall en helt rød favoritt. Vi går til tredje avdeling, Stallmannsløp, og nummer 2, Liljebausa, blir favoritt. Jeg begynner, og jeg sier at den er helt grønn. Den rekordforbedret seg sist. Nest sist på Klosserskogen tappte da for Tenk nå Dina. Spor 2, bra spor. Det er en bra kusk, det er bra form. Nei, det er min første bank. Ja, det en god sjanse for Liljebausa. Det kommer til å være T-testen i løpet, og det sprint, og det en veldig flink sprinter. Magnus Tein Gunnarsen i vogna er jo heller ikke noe minus, så en god sjanse er det. Men nummer 10, Vilkas, har vært meget god på slutten. Levert et knallstert løp på Jarlsberg, var vel bak ja, hesten til Askmajor da sist, og han gikk et veldig fint løp. Nummer 8, Hønsbyk, det veldig langsøkt, men det egentlig en hest som kan en del hvis han legger godvilja til. 1,4%. Ja, det skal litt til, men han kan bedre enn han har vist de siste gangene. Spennende. Jeg har en stor fordel av sprint også, nummer 8, Hønsbyk, som er i bra form. 2 Lillebjørn, jeg synes det en riktig favoritt. Står fint til. Perfekt inne i grunnlaget. Bra kusk. Men 5 Tangensaga, fått et løp i kroppen han har fått etter å komme til Kvassnes. Fordel av sprint. Kan han ha den tar tett, altså, for den lynrask ut. Ja, så 2 og 5. Først og fremst, deretter kanskje litt spill på nummer 8. Hønsbyk.
Så vi fjerde avdeling norsk fødde hester. Favoritten, det nummer 9, Sam the Man, som kom ut sist og gjorde en, ja, etter min mening, en solid årstipi. Ja, du gæren, var kjempegod. Det fristen å stå på nummer 9, Sam the Man, igjen, men man ser den flere ganger, føler jeg. Det så veldig bra ut, jeg sa bakspor nå da. Siste gang var det jo tett. Synes noe med en Callum er litt interessant. Det var nummer 10, Hardy Bear, altså, som er bra. Ni Sam the Man, en utgangshest og en poeng på system. Ja, mektig i årstubien Sam the Man, og jeg hadde han stått i første rekke her, så hadde jeg spilt han alene. Men nå står han bak, og det bedre hester mot denne gangen. Er han like god som sist, så bør det være en hyggelig sjanse. Men nummer 1 Callum, det en veldig fin hest, men han blir nok overflytt denne gangen. Og, ja, jeg synes han aktuell, men jeg synes samtidig at 25% er litt i meste laget. Av de litt dypere, så synes jeg nummer 5 Hekla BR er spennende. Levert en voldsom avslutning i Holm Holmsen. Og, den ikke lett å få først, men det en lettplassert å spille. Speedy Hoppe, som jeg tror kan være en del av hoppederby til høsten, og da tror jeg også hun kan kjempe i toppen i dette løpet. Nummer 8, Diablo de Titan, har fått et løp etter lengre pausen og så veldig fin ut i det løpet, så jeg ble vel ikke helt overrasket om heller den skulle kjempe i toppen. Du skal dekke opp. Det skal jeg også gjøre. Sam the Man, som jeg var inne på, veldig god årsdebut. Men baksporet gjør meg også litt bekymret her. Derfor blir det ikke noen banker. Jeg vil ha med nummer 1, Callum. Jeg skal ha med nummer 10, Hardy Bear. I hvert fall de to. Vi går til V75-5, og favoritten kommer fra Vestlandet og heter Vertigo Dominant. Ja, det blir min banker nummer 2 for omgangen. Jeg tror han har en god sjanse til å komme seg til tet her. Han er god ut. Han er ikke noe sånn hyperass fra start, men samtidig så er han hyggelig ut. Jeg tror han kommer til å kjøre seg til tet på et ganske tidlig tidspunkt i løpet, og så finner han så ut sist. Ja, jeg tror han vinner igjen. Jeg tror jeg jo på et fire løp for Paul Burno har vært egentlig god, eller blitt bedre og bedre også, men vært bra hele tiden, og tok jo teten fra samme spor nå sist. Det er nummer 3 Finnskog Nox som er motbuddet. Det er et soleklart motbud hvis man skal ha på 2, men 7 Vertigo Dominant, jeg tror det går. Ja, men da er vi i hvert fall enige om en banker i dag, og det er nummer 7 Vertigo Dominant som tok årets første seier sist. Jeg tror den andre kommer nå. Rekordforbedret er så god ut. Unge lovende Bjørn Steine, 81 år, han er også i form, og er også veldig å stole på nummer 7 Vertigo Dominant. Vi går til V75, sjette avdeling. Favoritten 8 Princess Corner sprang veldig fort, veldig lenge sist, men det ble langt i mål. Ja, det ble det. Det ble vel åpning på 9 og 11,5, og det ble drøyt. Kan jo bli stri der foran. Det er vel sånn her at nummer 3 Sandra and Valley tar teten, tror det henter en lengde på nummer 1 Vivien, og så kommer jo Høytom, da må jo kjøre derfra, vil jeg tro, hvis de ikke har lyst til å på et ryggløp da. Men han må jo fram fra spor 8. Det kan jo gå unna igjen. Nummer 1 Vivien er bra, blir nok overfløyet, og kommer jo så aldri forbi dødenstraven om 11 Norma Bisi, som var enorm og fantastisk bra til seier. 9-2 Vandals Classic får også et fint løp fra dette sporet. Ja, jeg er nødt til å gå imot den store favoritten som har en god sjanse til å vinne et slikt løp. Det ser ut som en ordentlig god hest, Princess Corner, og det kan godt hende hun bare blåser dette feltet, men jeg er litt usikker på hva de gjør fra start denne gangen. Hun kan bli heit her fremme, og jeg husker i hvert fall i starten av løpet hun gikk her til land, så var de litt inne på at de ville ha noen ryggløp, og at hun kunne få gå til slutt, så hva de gjør er jeg ikke helt sikker på. Nummer 11, Norma B, som Espen er innom, var helt fantastisk sist onsdag, og har levert egentlig fine løp hver gang nå på slutten. Vivien, jeg er usikker på om hun kan holde teten, men jeg ser egentlig ingen grunn til å slippe hvis hun skulle gjøre det. Nummer 6, Gaia Berg, slo nummer 9, Tovandas Classic på Jarlsberg sist, og det er to hester som også kan være med på kupongen hvis man skal gå litt ut. Mm. Ja, det er ikke noen banker for meg heller, nummer 8, Princess Corner. Variabel i prestasjonene, utrolig god på sitt beste, og jeg synes jo tross alt hun holdt godt sist. Men fra dette sporet her så velger jeg å dekke opp. Jeg skal ha med hester dere har nevnt, nummer 1, Vivien, og jeg skal i hvert fall ha nummer 11, Norma B, som kanskje har sin livsform i øyeblikket. Vi går til finalen. Hva gjør vi med favoritten der? Jeg låser her, du.
Synes at nummer 2 Besterhuggen, den jo voldsomt god når den i orden og fungerer, men så gjør den jo ikke alltid det, og det vanskelig å regne på. Det har jo vært sånn at Østre har jo hatt vanskelig for å regne på det selv når han skal ut og kjøre. Det ikke noe lett krabat å vurdere, tror jeg. 3 stummende fyr, den jo motbud der. Så 2 og 3. Og hvis man skulle holde på en tredje, så det litt spennende med de 11 boklerapp også, som kommer ut etter pause. Kan mye, har jo vært første og annen i både kriteriekval og derbykval i både Norge og Sverige. Har ikke helt fått det til i finalen. Har en stor kapasitet, så det tredje, men 2 og 3, jeg tror det holder. Ja, jeg tror nummer 3 stummende fyr kjører kjertitet tidlig, og derfor vel sjansen god. Var kanskje ikke like bra sist som var nest sist, og men ellers jeg helt enig med Espen. Et lås bør stå. Boklerapp kommer ut etter litt pausen og behøver nok antageligvis løpe, men hesten helt klart god nok. Mm. Ja, lås var det jeg også var inne på å gjøre. 2 og 3, det ganske opplagt lås, men så var jeg også litt i arkivet, og så synes jeg det at nummer 4, Blesslommen, faktisk gikk ganske bra. Litt bak de aller beste, men det var Finnskogsjefen og Hellinfaksen på Kongsvinger. Kjempet på helt inn, gjorde et par ordentlig gode løp for litt siden. Ikke helt umulig på de prosentene her, så er det i hvert fall interessant å ha det som noen velger å kalle for strøkrone. Vi får opp en plakat, og den viser at vi får en helgrønn favoritt i den 5. avdelingen. Nummer 7, Vertigod Dominant. I tillegg så trykker Herman grønt i 1. avdeling på Harley, og undertegnede han velger å trykke grønt og bankerspillet nummer 2, Liljebausa, i den 3. avdelingen. Espen, hva det beste spillet, sånn som prosentene står i øyeblikket? Ja, sånn som prosentene står nå, så det vel fort Noelius Storm Jaro i V75-2, men det kommer ikke til å stå sånn. Jeg synes at nummer 5, Tangensaga, kan være et drag i heaven her på en sprint, og andre gangen ut for Kvassnes. Det har litt feeling av det. Herman? Ja, Storm Jaro som det står nå, som Espen sier, det kommer ikke til å stå sånn i morgen. Du tror han blir favoritt? Jeg tror han blir favoritt. Jeg ganske sikker på at han blir det. Jeg har følt utviklingen på spillet nå. Det har blitt omsatt for 90 000 siden i dag morges. Han har gått opp 11%, så de fleste av pengene settes på han. Ja, det beste spillet det for meg, det får bli 5 Hekla BR eller nummer 6 Gaia BR, som Tor Olav Falle. Han har voldsom form på stallen, og det en god hest. Og jeg velger bare dagens beste spill i løpet til Storm Jaro, men det blir nummer 1, Mjølner Satin. Travsikker hest, som jeg tror har et par sekunder inne direkte nå, 3-åringen, og det kan holde et godt stykke. Skal du være med og spille, så må du huske å gjøre det før klokka 19:00. Masse lykke til.